Jeg kan oppleve at min egen syke som et kaotisk musikkorps hvor jeg må holde styr på en broket forsamling av musikanter med ulike behov. Jeg dirigenten, og hvis jeg ikke klarer å styre mitt indre liv på en taktfull og harmonisk måte i musikalsk tempo, blir musikken skjærende og sur, både for meg selv og alle som hører på. Hvis jeg ser på mitt indre liv som en skoleklasse, så tenker jeg at jeg må være den læreren som alle hørte på og alle hadde respekt for. Jeg må være læreren med naturlig autoritet som styrer klassen med en vennlig, forståelsesfull, men også bestemt tone. Og hvis jeg ikke klarer det, risikerer jeg å miste kontrollen på klassen, og da kan det bli ganske kaotisk. Hva er det egentlig med lærere som har en slags naturlig autoritet og evne til å holde de rastløse elevene konsentrert over lengre tid og dempe konflikter uten å bli rasende? Jeg tror at vi må være en slik lærer i møte med vårt eget indre liv, og jeg tror det kan være vel så utfordrende som det å være klasseforstander for 6. klasse på Bøler, eller leder for musikkorpset som har med seg musikanter fra 8 til 30 år. Å betrakte sitt indre liv som en skoleklasse eller et musikkorps en metafor jeg synes ganske nyttig, og når alt kommer til alt gode metaforer blant de beste psykologiske verktøyene vi har. Selv tenker jeg nok mye bilder og metaforer, og det hjelper meg å utlede ulike aspekter og tilbøyeligheter som ligger i skyggen eller utenfor mitt eget sinnsyn. Av og til gode forklaringer eller metaforer som en lykt vi kan bruke for å lyse opp sider av oss selv som hittil har ligget i mørket.